Sandnes er faktisk en av de største byene etter hvert her i Norge, men vi er også en av de største landbrukskommunene. Og det er da nå blitt gjort litt stas på, så Sandnesbonden har inntatt Sandnes for aller første gang. Du, nå står jeg her med lederen for Sandnes Bondelag, og du er jo også bonde. Og du er her i dag og er med å arrangere dette her. Hva slags arrangement er det? Dette er et arrangement der vi ønsker å vise frem det landbruket som vi har i Sandnes, og fortelle folk litt om hva vi faktisk driver på med. Sandnes er jo en ikke ubetydelig landbrukskommune her i Sandnes, nei, i Rogaland. Så det er mye folk her, og veldig mye folk vet egentlig ikke hva vi driver på med. Nei, og hva er det dere driver på med? Vi produserer maten din. Og hvordan gjør dere det? Er det bare korn, eller er det dyr, eller hva er det? Noen produserer korn, andre produserer grønnsaker. Det dere nok er mest av, er mest det at vi dyrker frem gras. Enten via at det er dyr og beiter den direkte, eller at vi også høster noe til vinterfôr som dyr og så eter, og det blir til kjøt eller melk, eller begge deler. Hva er det som ser ut som ungene liker best av det som er her i dag? Maskinerne. Så ungene får lov å klatre inn og prøve seg? Det er flere maskiner som åpner der de får lov til å komme og sitte inni og prøve seg litt, ja. Og dette aller første gang dere arrangerer, ser det ut som man kommer til å få oppleve dette mer? Vi håper vi skal få til å arrangere dette her mer hjemlig fremgjennom, ja. Da satser vi på det, og da satser vi på om vi har en ny utgave av Sandnesbonden neste år. Du Marianne, du står her med noe kjempespennende. Dette har ikke jeg sett før. Er det helt nytt? Det er nytt i butikkene nå, ja. Så nå har vi smaksprøver så folk kan smake før de går i butikken og kjøper det der. Hva er det for noe? Dette her er lettmelk, så er tilsett smak. Her er det bringebærjus fra Vik i Sogn. I den andre her så er det kakaosmak og litt kaffe. Så det kan være litt voksne som liker den, men det er noen unger også liker det. Skal dette erstatte den vanlige melken, eller er det et tilbud som skal være ekstra, liksom? Dette er noe i tillegg, ja. Mm. Så da får du ferdig blandet. Er folk flinke å drikke vanlig melk også? Ja, det vil jeg si. Men klart at ja, det er det. Mm. Så dette blir litt sånn dessert og kos utenom? Dette kan være lett å ta med seg på tur, så er det ferdig blandet, eller sette frem, og så er det kjekt at det er lokale bringebær, ja, norske bringebær i melken. Men da skal vi ta og teste dette her, og gjerne vi skal ha med oss noe hjemme også. Åh, det var grævla godt. Hva er Reko-ringen? Nei, det er et nytt nettverk som lokale bønder selger varer på Facebook her da. Der kunden får et utvalg av produkter de kan velge mellom og avtale plass og sted der det hentes. Så første utleveringen nå, det er 6. september ut forbi IKEA på Forus. Så dette er virkelig kortreiste mat? Ja, det er det. Ja. Det er skikkelig greie saker dette her. Det er jo kjempespennende. Har dere funnet ideen fra noen andre, eller er det dere som har kommet opp med den? Nei, det er sånn landsbasert dette her, men det er nytt her i området da. Så for Sandnes og Stavanger da, så han heter på Reko-ringen. Du, nå står jeg her med som presenterer Sandnes andelslandbruk, der greide jeg det. Hva er det for noe? Det er en kjempestor kjøkkenhage, rett og slett en enormt stor kjøkkenhage, der det er masse medlemmer som er med og deler på innhold i kjøkkenhagen. Du, det er jo spennende. Hvordan kom dette i gang? Det kom i gang for 4 år siden. Det er 4. sesongen vi holder på nå. Da hadde vi hørt om det. Vi hadde sett et TV-program om det, og syntes det så veldig spennende ut, så det hadde vi lyst til å prøve. Ja. Så da ga vi gass. Ok, hvordan kan folk bli med på noe sånt som dette? Det kan alle folk bli med på. Vi har kjempemange forskjellige medlemmer. Det er bare å komme på besøk og se hva vi holder på med. Melde seg inn via nettsiden vår. Ja.